Hola. Arno Liberta. Hola. Ja. Hvordan føler du nå? Fader, det helt sykt å føle på. At det nå er det nesten 10.000 mennesker i det salen der. Og venter på at jeg skal opp på scenen. Det helt vildt. Det surrealistisk. Jeg trodde aldri det her skulle skje igjen etter at vi gjorde det i 2000. Vild følelse, faktisk. Ja, det liksom når jeg tenker tilbake på alle de årene vi har holdt om, altså 17 år på turné. All den drekkinga og all den moro man har hatt over så lang tid. All den kritikerslakta, alle ternekast 1 på en måte. Det blir jo liksom oppsummert i den kvelden her. Samtidig så er det jo en, har det vært en, på en måte en hard reise da. Vi har jo, jeg bare tenkte på, det har jo vært en del vi har mistet til alkoholen opp igjennom, og det har vært en... Vi har jo gått gjennom samlivsbrudd, mange av oss i landet, og vi har prøvd å få liksom, kjæreste igjen, og vi har gått i granskaven, for det er ikke akkurat verdens letteste yrke da, å drive med når du skal prøve å etablere deg på noen som helst måte. Selvfølgelig vært mye, alt for mye vekk fra kidsa, og har jo egentlig bare gønnet på. Det har vært liksom, det å få de greiene her til å funke da, til at vi sitter her med utsålt spektrum i dag, det har jo vært respekt. Tidligere pennete, men tidligvis også jækla løy. Og en ting er i hvert fall helt sikkert, og det er at i kveld, så skal det komme løyre.
tar en skål for de som fester enda, skål for de som slutta. Vi hever glasset vårt for alle gutta. Three,
Jeg tenker!